Ja, akkurat nå har de gått hjem for dagen, men de river taket her på Katarinehjemmet. Så det du ser rundt omkring på eiendommen her, søppelsekker og konteiner og sånt, det er resten av taket som var. Så det blir fint. Og så skal du jo da selvfølgelig legge nytt tak og membraner og alt mulig rart, og så bygge opp på der igjen. Men ikke spør meg om detaljene i byggingen, for der er virkelig et null, altså. Men det, er jo, det vi måtte ha gjort hvis vi ikke hadde bygget, det var jo etterisolere dette taket da. Så du kan si det er en veldig dyr form for etterisolering. Men vi får jo mye mer i tillegg da, det gjør vi. Ja, altså der er jo, støynivået er jo et helt annet. Så vi synger laudes og feirer messe til akkompagnement av bor og dunking og litt sånt. Men foreløpig så går det greit. Vi alle sammen er bare glade for at det er kommet i gang, så vi tåler det altså. Og ellers er det jo selvfølgelig, altså disse arbeidsfolkene, de er jo veldig velorganiserte, og de har jo sitt område utenfor huset. De har jo arbeidsbakker her, hvor de har alt de trenger, og de har til og med en ekstern heis i dette stilaset som de bruker opp og ned, så vi ser dem utenfor og prater litt med dem nå og da når det trengs. Men så det påvirker ikke oss annet enn da denne støyen som melder seg iblant. Du kan jo si at det arbeidet som nå pågår, det har jo en innvirkning på hverdagen vår, men resultatet vil jo få en, vi forventer jo store ting av resultatet da. Da får vi organisert livet vårt her på Katarinehjemmet veldig mye bedre enn i dag. Da får vi en egen del som kunne forbeholdt søstrene. Og vi får frigjort lokaler i huset som også er tilgjengelige for andre, for grupper, møterom og type møterom og sånt. Så det tror jeg skal bli veldig bra, samtidig som vi får lagt til rette for søstre etter hvert som vi blir eldre og gamle, det håper vi jo at vi blir. Så det skal bli en veldig fin, en veldig fin omlegging, tror jeg. Bra for vårt liv og bra for de andre som bor her også. Det finansieres jo ved innsamlinger, rett og slett. Vi driver med fundraising i stor stil. Og samtidig så har vi jo, setter vi jo også inn egne midler i dette. Så det er jo en kombinasjon av de to tingene.